De flyr forbi han. Bak en lang rekke lengdemålere er det Bjørn som står øverst. Han har ansvaret for 135-145 meter, men bakken er mye lengre enn det. Det er gjerne de første, altså de med laveste startnummer. Så blir det mindre å gjøre etter hvert utover i omgangen. Ja, for de fleste hopper lengre, og da får man tid til å gjøre andre ting. På en fantastisk utsikt da. Sol og bare kos og gøy. Men selv om Bjørn står alene på toppen her, og de andre står der, føler han seg ikke ensom. Neida, vi er jo flere som står ved siden av hverandre, så vi holder jo kontakten. Så det er aldri ensomt.